denne uken så har det vært litt om den berømte Pepsi Maxen da. Mm. Som har gått ned i sukker av, det var sukkeravgiften og ja, det dette, du var litt inne på, ja. På det i sted. Er det bra også å drikke Pepsi Max, her kliniske ernæringsfysiolog? Det store spørsmålet. Ja. Om det er bra eller ikke, det føler jeg kommer litt an på konteksten. Kontekst er generelt viktig når vi snakker om ernæring. Når det gjelder på en måte det her med Pepsi Max eller sukkerfri brus eller hva det er, så er jo på en måte den sukkerfri brusen et litt bedre alternativ enn den sukkerholdige. Sånn at på en måte det at myndighetene skal gjøre det lettere for forbrukerne å velge den som er sukkerfri, og som ikke inneholder sukker og ikke inneholder kalorier, så er jo på en måte det en positiv endring for de som da kan gjøre det bytte. Men det i seg selv å drikke Pepsi Max eller drikke sukkerfri brus, det gir jo ikke så veldig mye gunstige effekter utenom det. Og så er ikke tannlegen så veldig glad i det heller. Sånn at, men med tanke på det her med, som vi var inne på i sted i forhold til det folkehelse og de tingene der, så er jo det på en måte bytte fra sukkerholdig og energiholdig brus til sukkerfri brus. Hvis man klarer å få en stor del av befolkningen til å gjøre det skiftet, så kan det ha betydning for ganske så mange personer. Sånn at akkurat det byttet kan jo være gunstig for en del. Men akkurat den sukkerfrie brusen i seg selv gir ikke så mye næring. Det gjør han ikke. Nei. Det er ikke helsefremmende middel, holdt på å si. Men ikke en av det tror jeg. Så dette, det er vann. I det tørste drikk, det anbefaler vi stort sett vann, ja.